President. Jeg vil først takke komiteen for samarbeidet i behandlingen av representantforslaget fra Vedum, Arnstad, Navarsete, Klinge og Nordlund om å sette ned en totalberedskapskommisjon. Representantene foreslår to forslag som innebærer å be regjeringen om å sette ned et offentlig utvalg som skal ha som oppgave å gjennomgå den nasjonale og lokale beredskapen i Norge og vise hvordan den kan bruke samfunnet sine totale ressurser best mulig for å skape god beredskap for ulike krisesituasjoner. Utvalget skal komme med forslag til hvordan den nasjonale og lokale beredskapen kan styrkes på tvers av ulike sektorer. I tillegg ber det regjeringen om å sørge for at sammensetningen av utvalget blir forankret i Stortinget. President, Norge skal til hver tid være forberedt på å håndtere kriser, alvorlige hendinger og trusler. De 20 siste årene har forsvar, samfunnstrygghet og beredskap stått i høgsete for regjeringspartiet. Det har blitt arbeidet målrettet for å tilpasse ulike regelverk, og det er løvd betydelige midler for å styrke de sentrale operative beredskapskapasitetene. Nødnettet er bygd ut og dekker nær 100% av befolkningen. 16 nye redningshelikopter er bestilt, den første er tatt i bruk, og resten vil komme på plass i 2022. I 2019 ble Nasjonalt cybersikkerhetssenter åpnet, der over 40 offentlige og private virksomheter arbeider i lag for å avdekke og håndtere dataangrep. I 2018 ble også ny sikkerhetslov vedtatt. Siden 2013 er politiet styrkt med over 3100 nye årsverk. Tre nye politihelikopter er på plass, og politiet sitt nye nasjonale beredskapssenter er nå operativt. Samhandlingen mellom nødetatene er styrkt gjennom flere øvinger og samlokalisering av nødmeldesentraler for politi og brann flere steder. Det sivil-militære samarbeidet og totalforsvaret har systematisk vært videreutviklet gjennom disse årene for mellom annet i møte kommer forpliktingene våre som NATO-alliert. Sivilforsvaret har fått investert i nytt utstyr og nytt befolkningsvarslingssystem er under utvikling. President, samfunnet vårt og verden rundt oss er i konstant endring. Dette påvirker også det trusselbildet vi til hver tid står i. Vi har beredskap på mange nivåer med mange profesjonelle og frivillige aktører involvert. For å håndtere et stort spekter av hendinger som kan eller med stort sannsyn vil oppstå. Denne beredskapen blir kontinuerlig utviklet og forbedret når vi identifiserer mangler og sårbarheter. Men i dette skal vi også huske på at mange av de bakenforliggende årsakene til truslene er grenseoverskridende og globale. Terror, klimaendringer, pandemier og teknologiske sårbarheter krever et tett og lojalt mellomstatlig samarbeid for å kunne avdekkes, forebygges og løses. President, vi handsamer et likelydende forslag fra de samme representantene i 2018. Den gangen gjorde vi et vedtak i Stortinget om å ta opp av spørsmålet om å sette ned en totalberedskapskommisjon når evalueringen etter den store NATO-øvingen i 2018 lå føre, og etter at totalforsvarsprogrammet var avsluttet. Det ble nå arbeidet med en oppfølging av evalueringen etter NATO-øvingen, og totalforsvarsprogrammet vil holde frem ut dette året. Vi står nå midt oppe i den største krisen som har råket oss og verden rundt oss i moderne tid. Alle sider av samfunnet påvirker. Det er en krevende tid for folk i alle aldersgrupper, for arbeidslivet og sentrale samfunnsaktører. Det er nå full fokus på å håndtere covid-19-pandemien og følgene av den. Det er satt ned en egen kommisjon som skal følge og vurdere alle sider ved styresmaktenes håndtering av denne krisen. En evaluering som etter planen vil være lagt frem våren 2021. President, vi mener at den kunnskapen som evalueringene gir oss av nevnte øvinger, hendinger og lovendringer må være en del av grunnlaget for en eventuell totalgjennomgang av beredskapen. Vi er åpne for å vurdere dette spørsmålet på nytt ved en senere anledning, men på dette tidspunktet bør vi prioritere ressursene til å løse den gjennomgripende krisen vi står i og avvente de viktige vurderingene som er under arbeid. Takk.